Hallaien, ja. I dag så har jeg lyst til å fortelle dere historien om kanskje det som er den mest mystiske historien som eksisterte i Bergen på 1800-tallet. Det er historien om Johan Andersson som kom til Bergen i, på begynnelsen av 1800-tallet. Og drev da bokholderiskole. Og et av de stedene han holdt til i gamle dager, da, det var her bak i det som i dag er vel Strandgaten nummer 53. Ja, denne historien den er egentlig bare helt utrolig. Johan Andersson het jo egentlig Erik Augustin Lindgren. Han var født i Lysekil i 1791, og faren hans var hoffpredikant ved det svenske hoffet. Og moren, Sofie, var datter av hoffets urmaker. Så vi ser at her er en tilknytning til det svenske hoffet, og det er jo blitt da spekulert da om det er Karl den 13. som egentlig var faren til den unge mannen vi skal fortelle historien til her. Vel, det er ikke umulig det, i og med at vi vet jo at Karl den 13. var veldig glad i damer, og at han hadde en god del, hva skal vi si, utenom ekteskapelige barn. Ingen i ekteskapet, bare rundt omkring. Så hvem vet? Etter hvert begynte da Lindgren junior da å arbeide som bokholder. Og senere så startet han dessuten en vin- og provianthandel sammen med en person som i kildene står oppgitt som G. Malm. Og etter en tid så døde denne her Malm. Og Lindgren fikk da utbetalt en klekkelig forsikringssum. Men det skulle jo da vise seg at Malms død, det var jo da en ren forsikringssvindel. Malm var nemlig slett ikke død, men da han gjenoppstod og skulle ha sin del av bytte, så var jo da den godeste Lindgren junior over, hva er det dette, over alle åser, er det det vi sier? Han hadde forsvunnet med bytte. I 1814 kunngjorde derfor Stockholms rådhus rett at Erik Augustin Lindgren hadde rømt fra byen uten pass og uten å betale sin gjeld. Ja, Lindgren dukket senere opp i København, hvor han igjen mislykkes både som destillatør og som megler. Han levde likevel et overdådig liv og satte over styr både sine egne og moren sine penger. Ja, så er vi kommet frem til Bergen. 31. oktober 1818 ankom da Lindgren til Bergen, og med seg hadde han en anbefalingsbrev til biskop Pavels, som var ført i pennen av en svensk greve. Greven het Claes Fredrik Horn, og han var frimurer og en av hovedmennene bak mordet på kong Gustav den 3. i 1792. Andersson skulle da også, sånn som det kan se ut fra kildene, bli forlovet med Horns datter Charlotte. Men greit nok, han stakk jo av fra det meste da, og kom jo da til Bergen. Da han kom til Bergen, så skiftet han navn til Johan Andersson, og biskop Pavel, som møter han, forteller: «Her kom i formiddag en rett vakker ung mann. Lindgren er hans egentlige navn, men nå kaller han seg Andersen.» Ja, navneskiftet skyldtes ifølge Pavels at Andersson da var på flukt fra sine kreditorer. Ja, og Andersen var jo etter datidens forhold kjekk. Det er det som blir beskrevet han. Han blir beskrevet som en aristokratisk utseende mann med regelmessige trekk, lysebrunt hår og skjegg, og en vakker kroppsbygning, samt staselig holdning og gange. Ikke noe mindre. Og han var alltid elegant i klesveien, og donerte gjerne da de avlagte klærne sine til folk som hadde hjulpet han med noe. Og i Bergen så begynte jo da Andersson å undervise i bokholderi, og ble snart en vel ansett mann i Bergen. Og i 1820 stiftet han det Anderssonske institutt, hvor han underviste det bedre borgerskaps sønner nettopp i bokholderiets mysterier. Og her har vi da en av protokollene etter det Anderssonske institutt. Og her ser vi jo navn til
pene bergensfamilier. Det var jo et sted hvor mange av byens rikmannssønner gikk på skole. Mor, Meier. Her kommer en Mikkelsen. Her kommer en Mowinckel, selvfølgelig. Her kommer flere Mowinckler. Her kommer noen Müllere. Her kommer flere Mohr. Her kommer flere Mowinckler. Altså, dette er jo borgerskapets sønner. Han ville ikke være med på byens selskapsliv eller sånne ting. Men han fikk én god venn da. Fredrik Ludvig Konow. Konow var som Andersson kjent som en elegant gentleman. Og de to mennene ble ofte observert på spaser- eller rideturer i Bergen. Det er jo litt tøft dette, synes jeg. Ja, mange av byens damer var jo da betatt av Andersson og fulgte med når han var ute og re. Dette visste han å utnytte. Og i 1824 så er det faktisk ikke mindre enn to damer, Johanne Mathisen og Anne Marlene Dahl, som begge oppgir han da som barnefaren når de føder barn som enslig mor, for å si det sånn. Men på grunn av sin fortid så levde jo Andersson også i konstant frykt. Og det blir jo skrevet og sagt at nær sengen hadde han derfor alltid to ladde pistoler. Og i tillegg var det hengt opp en silkestie på soverommet slik at han kunne flykte gjennom vinduet. Og for sikkerhets skyld bar han alltid verdisakene sine i en brystlomme på innsiden av klærne. Ja, det sies jo også at han hadde svært vanskelig for å sove. Og når han ikke får sove, så måtte han alltid sitte en tjenestepike i rommet med han. Når du hører hvor mange barn han fikk utenom ekteskapet, så kan du av og til lure på om de bare satt der. Men det er jo det er noe så. Vel, historien, han er i Bergen i ganske mange år. Og i august 1831 så besøker to svenske orlogsskip Bergen. Skipssjefen Servaj, som er ombord i et av disse skipene, skal ha vært Anderssons svoger, blir det sagt. Om det var det, det er ingen som vet. Men det gikk allikevel snart mange rykter om Andersson etter at Servais avfyrte fyrstesalutt for han da Andersson forlot skipet etter en fuktig kveld. Vel, uansett som det er, sommeren 1832 så skriver Andersson et usedvanlig testamente. Her sto det blant annet at en lege skulle åpne pulsårene hans når han var død. Og i kisten skulle det også ligge en gullmedaljong med et portrett av en kvinne ved navn Charlotte. Det må jo være denne greven vi var inne på sin datter det henvises til. Men dette vet man egentlig ikke sikkert. I tillegg så lå det en svart hårlokk, samt det som ble antatt å være to forlovelsesringer. Kort tid etter testamentet ble beskrevet, nemlig 11. mars 1833, så dør Andersson av nyrestein, kun 41 år gammel. Andersson etterlot seg 2000 spesidaler, hvorav 1200 ble funnet på like. Arven ble delt likt med hans to sønner, samt to menn med etternavnet Vigøren. Når jeg går i digitalarkivet og prøver å sjekke på disse Vigøren, så ser det ut som Vigøren er en militærfamilie. Vel, og hvorfor de skulle få så mye penger? Det er jo i seg selv et ganske stort mysterium. Vel, et stort følge følger jo da Andersen til graven, og han blir begravd på domkirkegården 18. mars 1833. Men så kommer jo spørsmålet. Var egentlig Andersen virkelig død? Eller var det besøk av de svenske orlogsskipene som gjorde at han var blitt redd og igjen gikk under jorden? Det gikk nemlig ganske snart rykter om at Anderssons grav hadde blitt åpnet og funnet tom. Om dette var sant, det vet vi ikke. Det vi imidlertid vet, er at Anderssons grav ble åpnet under et kirkegårdsarbeid i 1880. Og i graven så lå der en dobbelt kiste med jernbeslag. Kisten lå i leire, så innholdet var godt bevart. I tillegg lå det en gullmedaljong og to ringer, men ingen Andersson. Så, hvem vet? Vel, etter gravåpningen i 1880 så ble de
par av disse tjenestefolkene som faktisk levde fremdeles og hadde vært i Andersson sin tjeneste, litt kryssforhørt. Og de fortalte da at de hadde virkelig sett Andersson dø 47 år tidligere, men i en helt annen kiste enn den som han var begravd i, som de grov opp nå. Så man kan regne med at enten så ble Andersson sendt tilbake etter eget ønske til Sverige, eller så hadde jeg bare rett og slett forsvunnet på nytt. Dette er nok noe vi aldri får svar på. Vel, uansett hvordan vi vrir og vender på det, han etterlot seg to sønner, begge med navn Johan Andersson, og begge på å si, vokste opp, og de var faktisk begge også gardsguter, som det heter så fint, ute på Setjingstad på Sotra. Og derfra så reiste de videre og ut i den store verden. Så det finnes mange egentlig som nedstammer fra denne mystiske herremannen. Og ja, kanskje man skulle gått til noen sånne DNA-tester for å finne ut om det finnes en liten slektsgren av det svenske kongehuset som går rundt i Norge den dag i dag.